Duket for noe ganske spesielt her på Allsang, og det takket være min eminente og rause medprogramleder. Han har nemlig ikke bare en syngende bror, han har også en syngende kjæreste. Hun heter Benedikte Årving, og nå skal de to turtelduene gjøre Espen Lind og Sissel Kyrkjebøs store kjærlighetsklassiker, Where the Last Ones Go.
Det der var utrolig fint, Didrik, og en rørende avslutning. Ja, ja, men må ikke du være lei deg da. Du skal jo stå her allerede neste uke, men dessverre ikke med meg da. Nei, da skal jeg ha med meg en annen sanger som også temmelig god på å sette hjerter i brann, nemlig Jørn Hoel.